Ja. Jo, men... Få se, det... Ja. Flystyrt er ikke noe sånt som skjer. Ja. Flystyrt er ikke sånn som skjer bare på... Jeg har ikke lyst til å se på det. Nei. Og jeg har forstått ikke så lyst til å filme et flystyrt heller. Ja. Tenk så gale det hadde vært hvis et fly hadde styrtet uten at kameraet var i gang. Ja, men tenk verdien for etterforskerne. Ja, nei, altså, den er jo helt grusomme denne veien. Det er ikke noe tvil om annet. Jeg synes det er helt på trynet å tilby folk noe så idiotisk som dette. Hold kjeften! Hold kjeften! Hold kjeften, sier jeg bare. Nei, han er ikke flink. Flinke hadde han vært hvis han hadde kommet og låst opp hovedporten. Jeg ser ikke noe flink til det der. Ja, ja. Ja, men altså... Jeg vet ikke hvor Carlo var. Han var jo som et menneske. Ja. Carlo var jo som et menneske, så jeg setter liksom det som standarden. Så i verden kommer den bilen ned først. Kan jo være. Jo, jo. Ja, ja. Ja, ja. Ja. Skåret meg på noe. Jeg går. Ting nummer 2. Se her. Hvor kommer kutta? Hvor har jeg gjort det? Vet du, jeg tror det er noen pigger jeg kjørt forbi. Ja, nei, det må ha vært den der passasjen der. Ja, det er det jeg mener med pigger som stod der. Men der ser du en sånn på overgangen, altså. Ja. Ok. Så der kan vi komme og velge senere en gang. Ja. Her får du en hel ting over. Ja.
En gammel Men bro. da vet vi det. Vi må tippe videre neste gang vi kommer opp her. Ja. Nei, den hadde ikke rykstøy. Den hadde for mye sol. Ja, det var det jeg sa. Jeg lurte på hvorfor. Ja. Det må være samme plassen i Reiv også. Ja. Det er veldig dårlig tilrettelagt, det der greiene der. Altså. Burde de gått med en kantklipper og slått den fingeren? Ja, men altså, i det minste holdt porten åpen hele tiden.